Da vet dere det, hvis det skal komme opp noe der. Men spørsmål, som sagt, mot slutten. Da vil jeg ønske velkommen også til Geir Olav Berg. Han er Head of Engineering for flytende vind i Aker Solutions. Og han skal nå gi oss en introduksjon og en gjennomgang av hva vi har av prosjekter, og hvilke teknologitrender Aker Solutions ser innenfor flytende vindkraft. Så vær så god, Geir Olav. Tusen takk, Egil. Jeg håper dere alle hører meg, og kanskje dere ser meg nå også her på bildet. Jeg bare slo på webkamera et kort øyeblikk for at dere kunne se hvem jeg har, men jeg skrudde av nå, fordi da blir kvaliteten i presentasjonen bedre. Ja, som sagt, jeg skal ta dere gjennom driftserfaring og teknologivalg i forbindelse med flytende vind. Og kommer innom en god del prosjekter og teknologier, vi, og spesielt rundt flytere på flytende vind, som vi jobber med i Aker Solutions. Aker Solutions har en lang og god historie innenfor fornybar. Det startes faktisk for lenge, lenge siden, helt tilbake da Norge ble elektrifisert med vannkraft. Og jeg jobbet faktisk selv i et selskap som heter Verne Energy på 90-tallet, som har levert de fleste av vannturbinene i Norge, og de kulminerte egentlig med et kjempestort prosjekt i Kina, Three Gorges, som var på den tiden verdens største vannkraftverk. Og gjennom historien så har vi vært involvert i maritim sektor i veldig tung grad, og i subsea-sektor, og også med store offshore-konstruksjoner. Nede til venstre så ser dere Aker Brygge, faktisk sånn det så ut før det vi kjenner som Aker Brygge i dag ble bygd, og vi ser en H3-rigg som ligger der, som er designet, var de første effektive borerigger som ble designet Aker Solutions og Aker-systemet. Og faktisk så ble det til slutt bygd 37 slike H3-rigger, og det er den største serieproduksjonen som har foregått i verden av rigger. Vi har også jobbet veldig mye mot subsea, og vi har teknologier innenfor subsea-kraftdistribusjon som er relevant for flytende vind. Og nå jobber vi også med store prosjekter på subsea-kompresjon, som inneholder mange elementer av elektrifisering, og da typisk JANS. Det var kort om introen. I forhold til fokuset for Aker Solutions, så i strategien vår så sier vi at vi skal være et ledende selskap innen fornybar energi, og vi har denne 2025-30 visjonen. Det betyr at 20% av vår omsetning skal komme fra fornybar. 25% av dette skal være lavkarbonløsninger, og dette skal skje innen 2030. Så det henger godt sammen med vår satsning på flytende vind. Og vi ser også et stort skifte nå i olje- og gassindustrien, hvor fokus er på fornybar og lavkarbonløsning. Så det er litt om våre ambisjoner innenfor flytende vind. Det er å bli en ledende industriell aktør i flytende vind, og innenfor et vindsystem så inngår det en del elementer. Det er så klart vindturbinen, og der er vi, hva vil si, agnostiske. Det finnes 3-4 ledende turbinleverandører i verden i dag på offshore vind, og det er Siemens Gamesa, HMI Vestas og GE. Og så finnes det en bråte av kinesiske leverandører som er på vei opp. Og vi har som formål å kunne plassere disse turbinene på en flytende struktur i havet. Og kunne da la disse flytende strukturene være fra egentlig et vanndyp på typisk 50 meter og utover til flere tusen meters vanndyp. I systemet så inngår det også, du ser her flytteren som dette gule elementet her, en semiløsning vist her.
Det inngår også hva som kalles dynamiske array-kabler. Det er kablene som knytter sammen alle disse vindmøllene og tar det inn til en transformatorstasjon. I denne sammenhengen her så er disse kablene dynamiske og ligner mye på det vi bruker av dynamiske kabler i olje- og gassinstallasjoner. Systemet er da videre en flytende transformatorstasjon, hvor kraften fra alle disse turbinene samles og transformerer opp til et høyere spenningsnivå som går inn i en eksportkabel og typisk da går til land. Og det kan da være også landfall og installasjoner på land, tilknytning til kraftnettet på land som inngår i hele systemet. Så vår ambisjon er å kunne være en spiller i alle disse elementene i slike vindsystemer. Jeg skal ta og prate litt mer om flyteren, for det er et viktig element som er nytt i forhold til hva man tradisjonelt har sett av vindprosjekter, som gjerne er bunnfaste og står da på en dybde fra 20 til 50-60 meter. Og flyterteknologien er et av de viktige elementene som kommer inn i flytende vind. Hvis man ser tilbake på flytere som er brukt i olje og gass og også andre sammenhenger, så er mange av de basert på hva som kalles semi-submersibles. Oppe her til venstre så ser du en rig, borerig, en av de tidlige, Ocean Traveler. Vi ser Aker HT-riggene som ble designet på 70-tallet, og veldig mange av dem er faktisk operative i dag. Vi ser en produksjonsrigg, Gjøa, til venstre der, som ble levert i 2010. Og vi ser også en annen semi-submersible, som var Sea Launch-prosjektet, som Kværner var involvert i på midten av 90-tallet. Og alle disse designprinsippene ser dere har konvergert mot semier med søyler og pontonger. Og det har litt med bildet til høyre å gjøre også. Når vi bestemte oss for å gå inn i flytende vind, så evaluerte vi først flere forskjellige flytekonsepter. Det kan være da tension leg plattformer, det kan være spar, og det kan være bøyeløsninger og barges. Vi gikk gjennom disse forskjellige løsningene og bestemte oss for at en semi-løsning var det vi hadde best tro på. Og vi gikk ganske tidlig inn med et eierskap i et selskap som heter Principle Power, som dere ser bildet av på høyre side der. Det er en semi med tre ben og et fagverk mellom disse tre søylene eller bena. Hovedgrunnen til at vi kjøpte oss inn var at det var et kjent konsept basert på semier som vi hadde jobbet lenge med og vi er komfortable med, og vi trodde at dette vil virke med en vindmølle på toppen, og på det tidspunktet så var også konseptet proven, fordi det hadde stått i sjøen i 5 år offshore Portugal, og det kommer jeg litt tilbake til. Og ute i vindindustrien i dag så kan man også se en masse konsepter, og vi tror at dette kommer til å konvergere. Det er litt sånn som det var tilbake på 60-, 70- og 80-tallet, at det var mange konsepter som ble vurdert, og det konvergerte, og i olje og gass konvergerte det inn mot semiløsninger i stor grad. Og vi tror at vi kommer til å se den samme konvergensen i vindmarkedet på flyteskrøm. Og det som er de viktige temaene rundt skroget er at det takler sterke vindforhold, men også utfordrende bølgeforhold og stabilitet med en stor turbin på toppen. I byggingen av disse vindprosjektene så vil også lokalt innhold være viktig, sånn at muligheten for å bygge deler av dette eller gjøre hele sammenstillingen lokalt vil være viktig. Og vi kommer til å se en skala på produksjonen som er en god del annerledes enn det man ser fra olje og gass, hvor man bygger gjerne en og en enhet. Her
her kommer vi til å bygge store volymer, så det kan være typisk 50 stykk av den enheten dere ser på høyre siden. Og da er fokuset rundt serieproduksjon og masseproduksjon viktig. Og da kommer man inn på forenkling av skrogsystemet for å kunne gjøre masseproduksjon. Hvis jeg går videre med litt mer rundt Principle Power. Vi gikk inn i Principle Power i 2017. De hadde da allerede jobbet ganske mange år. Selskapet ble dannet tilbake midten av 2000-tallet. Og de installerte i 2011 en prototyp som het Windfloat 1. Det var en 2 megawatt Vestas-turbin, og det er den dere ser på bildet til venstre der. Og den sto i sjøen ut offshore Portugal med ganske tøffe både bølge- og værforhold i 5 år. Før den, og det var den planlagte testperioden, og opererte helt uten problemer i de tilstandene der. Som sagt, vi eier 25% av Principle Power i dag, og etter 2016 så er det flere prosjekter som har blitt startet på basis av det designet her, med en semi med 3 ben. Og jeg vil si at Principle Power er et av de ledende konseptene i dag, sammen med Equinor, som har gjort Hywind Scotland og den første Hywind Demon. Og det er kanskje de to konseptene som er lengst frem i verden i dag. Så går jeg inn på de prosjektene som pågår nå, og dette er prosjekter som har blitt initiert gjennom Principle Power og andre partnere, og vi har vært delaktige i de prosjektene. Jeg nevnte tidligere Windfloat 1, som sto utenfor Portugal, 20 kilometer fra land, og en demo som varte fra 2011 til 2016. I 2016 så ble den tatt til land og refurbished og gått over strukturelt for å sjekke at strukturberegningen og utmattingene matchet det som virkelig hadde skjedd med strukturen. Og den ble faktisk da flyttet til et felt i Skottland som heter Kincardine i 2018. Og Kincardine er det prosjektet her oppe. Her ser dere Windfloat 1 blir tauet ut fra Dundee, og den ble installert i september 2018 og koblet til nettet i litt sør for Aberdeen i september 2018 og begynte å produsere strøm da. Kincardine-prosjektet er større. Det skal til slutt være på 50 megawatt, og det er nå 5 skrog i bestilling som er bygges hos Navantia i Spania nå. Og da, etter det så skal skrogene slepes nordover og turbinen monteres på, og det her blir da 5-10 megawatt Vestas turbiner som blir montert på det her, og dette kommer til å skje i 2021. De første installasjonene begynner å skje her. Et annet prosjekt som faktisk hvor alle turbinene er i drift nå, er Windfloat Atlantic. Det ligger cirka, det er et prosjekt på 24 megawatt til sammen, eller 25 megawatt. Det er 8,3 megawatt turbiner, og dere ser bildet av utslippet av den første her, Windfloat Atlantic nummer 1, som skjedde i fjor høst og ble installert, og strømproduksjonen starter. Og de to andre skrogene og turbinene har nå blitt slept ut og er i ferd med å bli koblet opp på disse Array-kablene. Det prosjektet her er et konsortium mellom EDPR, Repsol og Principle Power. Og Aker Solutions har vært inne her i forhold til fabrikasjon og yteassistanse rundt
kosteffektiv fabrikasjon og marine operasjoner. Det siste prosjektet som pågår er Lucate. Det ligger i Middelhavet på grensen mellom Frankrike og Spania. 18 kilometer ut i sjøen. Det er et konsortium med NG EDPR. Og dette prosjektet er i detaljfasen nå. Det kommer til å bli brukt samme turbiner som på Windflot Atlantic, så det er 8,3 megawatt Vestas-turbiner, og er forventet å bli satt online i 21 og 22. Så en ting som har vært å merke seg er at den Windflot Atlantic-turbinen. Det er nå per i dag den største flytende vindturbinen som er installert. Da er det litt videre på større prosjekter. De prosjektene jeg snakket om tidligere er det som kalles pre-commercial. Og større prosjekter, da begynner man å snakke om prosjekter mellom 100 og 500 megawatt. Det første prosjektet vi er involvert i er et i nordvest i USA, på vestkysten, som heter Redwood Coast. Det er helt nord i California, utenfor en by som heter Eureka, så er det planlagt et vindfelt, en vindpark i størrelseorden 110-150 megawatt. Og i det prosjektet så er vi sammen med EDPR, og dette er i early development som kalles, altså konseptet utvikles. Vi ser på hvilke flyteløsninger som passer best, forankringssystemer, kabelsystemene, tilkobling til kraftsystemet på land, hvordan sammenstille turbinene på flyteren. Så her foregår det en del design- og forberedelsesaktiviteter. Og også så handler det mye om det lokale samfunnet med fiskeri og kaianlegg og arbeiderforeninger og samarbeid med de, pluss universiteter i området. Et annet prosjekt vi er engasjert i er i Ulsan i Sør-Korea. Der har vi sammen med EDPR gått inn og etablert et selskap og søkt lisens om å utvikle et 500 megawatt vindsystem. Og da begynner man å snakke det man kaller industrielle eller kommersielle systemer. Og da er det typisk vindturbiner i størrelsen 10-15 megawatt, så det kan være da et system som består av et sted mellom 30 og 50 flytende turbiner. Og da er det igjen veldig viktig med dette med lokal produksjon, hvordan klarer å serieprodusere disse enhetene, og også forhold rundt lokale myndigheter som er viktig. Og Korea er et av de landene vi ser går fortest fram i forhold til flytende vind. Og jeg kommer litt tilbake til det, at det er en del steder i verden hvor bunnfast vind ikke er mulig. Det er såpass dypt at det er flytende som er den mulige løsningen for vind. Så hvis vi tar videre litt rundt drivere for dypvanns flytende vindprosjekter. Og det er en kjensgjerning at 80% av alle vindressurser finnes i dypt vann på mer enn 60 meters vanndypt. Og teknologien for dette er egentlig tilgjengelig i stor grad og kommer ut fra kjent teknologi i olje og gass i mange sammenhenger. Det er også en fordel rundt flytende vind er at vi flytter da selve vindparken ut av delvis mulig konfliktfylte områder nær strand og på land. Og vi håper at
at konfliktnivåene som man har sett med landvind i Norge ikke blir det samme når man går på områder som ikke er så kritisk med hensyn på miljø og samfunn som det man ser på land. Et annet forhold som er viktig er at det er faktisk mye mer vindenergi lenger ut i sjøen. Det blåser bedre og jevnere desto lenger ut man kommer. Og det gjenspeiler seg i noe man kaller kapasitetsfaktor i vind. På onshore vind så er typisk kapasitetsfaktoren rundt 30%, det vil si at du klarer å utnytte 30% av den tilgjengelige energien. I bunnfast så er det rundt 50%, og i flytende vind så har det vist seg å være opp mot 60%, og kanskje faktisk bedre enn det. Og det er målinger typisk som er publisert av Equinor for Hywind Scotland og også for Kincardine, som viser at flytende vind har veldig gode kapasitetsfaktorer. Og med enda større turbiner så tror vi disse kapasitetsfaktorene også kommer til å øke, kanskje opp mot 70%. Og det er veldig viktige elementer når man skal regne på hva som kalles LCOE, Levelized Cost of Energy, for vindenergiprosjekter. Hvor mye produksjon du faktisk kan forvente, og hvor høy regulariteten i produksjonen er. På kartet på høyre side så ser dere tre områder som vi i Aker Solutions fokuserer på. Det er i Asia. Det er også gode vindmuligheter i Brasil på dypt vann. Vestkysten av USA er det dypt vann, og på Hawaii er det også dypt vann, og det er mye dypt vann i Europa. Så det er de fire hovedområdene vi har fokus på for flytende vind. Jeg vil gjerne komme tilbake litt på dette med størrelser på turbiner, fordi det driver veldig utviklingen i flytende vind. Vi har sett det både i landvind og bunnfast vind, at størrelsene på turbinene har økt dramatisk de siste 10-15 årene. Og det har veldig mye å si for effektiviteten og LCOE-en i vind. Og det er det som i stor grad har gjort at bunnfast vind og landvind nå konkurrerer med kjernekraft og kullkraft i Europa, at turbinstørrelsen har økt dramatisk i siste. Det muliggjør kapasitetsfaktorer i 50% og kanskje opp mot 70%. Og størrelsen på turbinen gir også faktisk økte kapasitetsfaktorer. Fordi du kommer høyere opp i lufta, og hvor det blåser jevnere og mer. Og det kan også potensielt øke tilgjengeligheten i vindsystemer, fordi du da produserer jevnere og kan faktisk produsere ved lavere vindhastigheter. Hvis man ser litt på hvordan kostnadsutviklingen har vært, hvis man ser på en turbin og med et skrog, flytende skrog, så ser man at hvis man tar et eksempel i det som skjedde med Vindflot Atlantic, hvor prototypen var på 2 megawatt, og sammenligner, eller Vindflot igjen, og sammenligner med Vindflot Atlantic, som er 8 megawatt enheter, så har jo faktisk da antall enheter blitt redusert med en faktor på 4. Hvis man skulle bygge Vindflot Atlantic med 2 megawatt enheter, så måtte vi installert 12 2 megawattere. Men i stedet så har vi nå blitt installert 3 8 megawatter. Så det er jo så klart et veldig viktig element i å ta kostnadene ned. Produksjonen har faktisk økt, fordi disse 8 megawatt-enhetene er mer effektive enn disse 2 megawatt-enhetene. Så du får økt produksjon også. Hvis du ser på
enhetskosten for skroget, så har den ikke økt med en faktor på 4, den har økt med en faktor på 1,75. Så det er veldig viktig i skaleringen også, at skrogkostnaden ikke følger kapasiteten linjært, eller med samme vekstfaktor, og er kostnadseffektiv når du bygger større skrog. Og vi ser nå allerede at turbiner i 12 megawatt størrelsen er annonsert. GE har installert sin i Rotterdam, og for noen uker siden så annonserte også Siemens Gamesa at de kommer til å slippe 14-15 megawatt vindturbiner ganske snart. Og vi ser muligheten for også 20 megawatt vindturbiner ganske snart. Og da snakker man jo om turbiner som er på bladtoppen på det høyeste, høyere enn Eiffeltårnet. Og de egner seg, vil jeg si, best for å plassere langt ut i havet, og nødvendigvis ikke på land. Og all disse faktorene her er å drive mot dette LCOE-målet på 40-60 euro per megawatt-time, og det er da vind utkonkurrerer kjernekraft og kullkraft. Og her ser dere en kurve på fallende kast i offshore vindprosjekter, og dette er da auksjoner i USA, eller i England, Nederland, Danmark, Tyskland, og flere prosjekter nå i typiske Nederland og Tyskland og England er subsidiefrie på bunnfast vind. Så, og det nivået her på 40-60 euro per megawatt-time er det vi også har som mål. Så man ser jo her at i disse referansene her er prosjekter som kom i 2019 og 2020 som beveger seg ned mot det området på 40-60 euro per megawatt-time. Og for å nå det målet, så er det viktig å jobbe med kostnadene rundt flytende vind. Her ser vi en sammenstilling og sammenligning med bunnfast vind, med forskjellige elementer. Det er turbinen, det er fundamentet, her er det gjerne en monopel eller en jacket. Det er elektriske systemet, og det er logistikk og installasjon av et bunnfast system. Hvis man sammenligner det med et flytende system, så vil kostnaden for selve flyteren eller fundamentet være høyere enn det du ser i et bunnfast system med en monopel. Det er enklere å bygge en monopel. Forankring vil koste noe mer på flytende vind, fordi det har man i praksis ikke i bunnfast vind. Og kabelsystemet vil koste noe mer, fordi det er dynamiske kabler som er mer komplekse. Det kommer til å skje en kostnadsregresjon i forhold til bunnfast vind på installasjon og logistikk, fordi disse turbinene blir flytende vindturbiner blir sammenstilt fra land på land, og du trenger nødvendigvis ikke disse store installasjonsfartøyene man ser nå i bunnfast vind, som installerer turbiner ute i sjøen. Og fartøysspredde som du trenger for flytende vind er mye enklere enn det man trenger for bunnfast vind. Her ser du for eksempel at man kan slepe det her med et enkelt supply-fartøy og en ankerhåndteringsfartøy er det som trengs for å klare å installere den vindflåte Atlantingen her utenfor Portugal, som var på 8,3 megawatt. Så det som er i stor grad viktig er å jobbe med disse kostnadselementene som er forskjellige fra bunnfast vind, for å prøve å nærme seg så mye som mulig bunnfast vind i kostnadsbildet. Litt til Norge. Vi er veldig heldige med
vindressurser i Norge. Vi har kanskje noen av de aller beste vindressursene som finnes, hvor det blåser jevnt mer enn 10 meter per sekund. Veldig mange steder langs kysten vår. Du ser det på det vindkartet her, utviklet NVE og Kjeller Vindteknikk. På høyre side så ser dere et bilde fra NVE med foreslåtte vindparker i Norge, med sirkel rundt de tre mest aktuelle som NVE har foreskrevet. En stor park i sørlig Nordsjøen, en park utenfor Utsira, og en park nord ved Sandskallen. De områdene her er sørlig Nordsjøen, er et stort område. Der kan det typisk installeres kanskje 3 gigawatt vind. Utsira er satt til rundt 1,5 gigawatt, og Sandskallen tror jeg er satt til omtrent 1 gigawatt. Utsira har en dybde på rundt 280 meter. Sandskallen har ganske varierende dybdeforhold, og sørlig Nordsjøen er det relativt grunt. Der er det sånn 60-70 meters dybde, og det er akkurat i det punktet der bunnfast vind og flytende vind møter hverandre. Så det kan, området i sørlig Nordsjøen kan være aktuelt for både bunnfast og flytende vind. Så er det litt inn i hva skjer ellers i verden. Det er egentlig et globalt res nå på flytende vind i gang. Til venstre så er det USA. På vestkysten av USA, i Kalifornien-området, så er det en god del prospekter for flytende vind som det jobbes med. De har ikke kommet så langt som til bygging enda, men det er i prosess. I Europa så du at veldig mange av de prototypprosjektene jeg nevnte skjer i Frankrike og i Portugal og i Skottland, England. Og de områdene er per i dag de ledende på flytende vind. Norge har jo nå satt i gang Hywind-tampen, og det er veldig gledelig. Og vi håper også at flere områder i Norge blir frigitt for flytende vind. Og i Korea og Japan har det vært, spesielt i Japan, har det vært en god del prototyper. Men vi ser både Korea og Japan som veldig aktive på flytende vind, på grunn av det er ikke så lett å få til bunnfast vind, for det er ikke grunne områder å ta i bruk. Og litt i forhold til våre naboer, hvor ambisiøse de er, så ser man at Danmark har jo vært ledende på både landvind og bunnfast vind, og har veldig ambisiøse mål for hvor mye offshore vind skal bygges innen 2030. Og vi ser Danmark er på den tekniske siden et av de ledende stedene i verden for vindteknologi. England har også satsa enormt på bunnfast vind, og vi ser de på kommersielle flytende vindprosjekter kanskje kan bli ledende. Og så håper vi at myndighetene i Norge skal plassere Norge inn på det kartet her, med også ambisjoner om flytende vind i Norge. For da å kunne utvikle en industri rundt det her i Norge også. Jeg tror det var det jeg hadde. Så Egil, har du en oversikt over spørsmål som ligger på chatten, så kan jeg prøve å ta de. Det har ikke kommet så mange spørsmål enda, men vi har ett her. Hva med power loss, altså tap i kraftoverføring med å installere vindturbiner offshore? Ja. Har du tatt inn, du kan jo svare på det først. Ja, jeg kan ta det i forhold til det bildet her. Løsningen på dette med kraft, eller tap i kraftsystemet, handler ofte om å øke spenningsnivået på eksportkablene for å redusere tapet. Så vi kan si at disse
disse kraftkablene her, Dynamic Area Cable, som kommer fra hver flyter, de er ratet som regel til 66 kV AC. Og flytende trafostasjon og blir da transformert opp ofte til 220 kV eller 275 kV AC før det går til land på en AC-transmisjonslinje. Hvis det er langt og veldig store effekter som skal overføres, og da begynner man å snakke sånn 50-60 km og effekter som kanskje er over 1 gigawatt, så kan man begynne å tenke på DC-systemer for å ytterligere redusere spenningsfallet, men også redusere problematikken rundt reaktiv kompensering i AC-systemer. Så vi ser at vindbransjen driver nå egentlig standardene i spenningsnivåer på elektriske transmisjonssystemer. Og driver en ganske rask utvikling på det her. Ja, så kom det et annet spørsmål. Du hadde vist en kostkurve som viser at kostnadene på offshore vind begynner å falle og blir attraktive, kanskje til og med uten at du trenger subsidier. Og dere viste en kostkurve fram til ca. 2026. Og da var jo spørsmålet, er det inngåtte kontrakter, eller er det forventet? Det er egentlig en mix. Det er noen leases, for eksempel i USA, som har inngåtte kontrakter på det som kalles PPA, altså Power Procurement Agreement, hvor de har satt prisen på det de kan få selge strømmen til nettselskapene til. Så det er både forventninger og etablerte PPA-er rundt omkring i verden. Men det er i hovedsak, dette er i hovedsak på bunnfast. Nettopp. Ja, jeg ser folk spørsmål fra noen om at det er vanskelig å skrive inn spørsmålene, at den ikke er åpnet. Men jeg får noen her, så jeg fortsetter med de. Så et annet spørsmål som kom opp. Har det kommet opp noen spørsmål i forbindelse med miljømessige konsekvenser inn mot fiskeindustrien? Er det noe man fokuserer på? Ja, det vi kan ta det bildet igjen som jeg hadde initielt her. I enhver utredning av en vindpark så vil det inngå en miljøvurdering som både se på fugl, se på fisk, pattedyr, sjøbunn, organismer på bunnen. Og det er en ganske omfattende utredninger som foregår for hver konkret vindpark som gjøres. Og det gjøres veldig tidlig før man går til det steget og bestemmer seg for å bygge. Og i de vurderingene så legges også skipstrafikk, flytrafikk, militær aktivitet, helikoptertrafikk, ja, alt som beveger seg innenfor disse områdene og er i området, med fiskeri inkludert, blir utredet. Ok, så har det kommet noen spørsmål, det er flere her, som går inn mot hva er forskjellen på Aker Solutions sitt konsept versus Hywind som Equinor har? Ja, Hywind er jo en spareløsning som er en stor søyle. Så det er fordeler og ulemper kontra semiløsningen som vi har gått for. Du kan si at hvis du først tar semien, så har den, mener vi, veldig gode stabilitetsforhold når du setter en turbin på den. Og vi mener at det er en av de mest stabile plattformen du kan gi for en turbin.
Og mye av vårt fokus handler om å gi vindturbinen best mulig produksjonsforhold og minst mulig akselerasjoner. Og en semi er en av de løsningene som gir veldig lave akselerasjoner. Den bygges i stål, er det vi har foreskrevet, og de kan gjennom dette benytte verft som bygger da, kan bygge mer klassiske skipskonstruksjoner, og du har en høy tilgjengelighet av fabrikasjonssiter for dette. Spar-designet, den Hywind-tampen, den bygges jo i betong, og den krever, i hvert fall den fabrikasjonsmetoden som bygges for Hywind-tampen, krever en norsk fjord, for du må ha en fjord dypgang for å kunne produsere den nedover sjøen flytende. Så, og det er ikke alle steder i verden du har en norsk fjord tilgjengelig, for å si det sånn. Så det setter noen begrensninger på fabrikasjonsmetoden som benyttes for Hywind-tampen. Hywind Scotland var bygd i stål og slept til Norge. Men turbinen ble installert igjen i en norsk fjord med dypgang. Så det er et av de viktige forskjellene mellom de to konseptene, er at en spar trenger mer dypgang i fabrikasjon og også på den installerte siten. Mens vi mener en semi ikke har de samme kravene til dypgang ved fabrikasjon og fabrikasjon på installert site. Og så finnes det da en rekke andre konsepter som er under utprøving rundt omkring i verden. Et konsept som ble nylig annonsert, som er en semiløsning, er fra Olav Olsen, som har fått støtte for å bygge en prototyp som skal installeres ved samme site som Hywind Demo ble testet. Det bringer oss litt videre til noen andre spørsmål jeg har fått mer i den retningen av hva som skal til for å få det kommersielt. Altså, hva slags subsidier er det som trengs? Trengs det noen subsidier, og eventuelt hvor store? Ja, det tror jeg ikke klarer å svare eksakt på. Det er veldig mye politikk i hvordan hele det regulatoriske ser ut. Men jeg ser for meg en utvikling av dette tilsvarende det som har skjedd for bunnfast vind. Og ser man da i Tyskland, Danmark, Nederland, så var det et subsidieregime i England i begynnelsen. Og det tok 5-7 år før prosjekter ble subsidiefrie. Slik det er nå i Tyskland og i Nederland, så ble det, det er vel 1,5 år siden, det er prosjekter som store kommersielle bunnfaste vindparker som er subsidiefrie. Og jeg tror noe tilsvarende kommer til å skje i flytende vind også. Det trengs noen subsidier i en periode før supply chainen har klart og fått utviklet dette til en effektiv produksjon. Og rundt skroget så handler det da veldig mye om å tilrettelegge en fabrikasjonsvennlig og effektiv sammenstillingsmetode for å få dette fortest mulig subsidiefritt. Det leder jo også til et annet spørsmål som har kommet inn fra noe tilsvarende side. Det er, hva betyr dette? Altså, hvordan kan dette være med på å skape arbeidsplasser i Norge? Kanskje et veldig aktuelt tema for tiden. Ja. Hvis du ser på verdikjeden i det bildet her, hvis du ser på turbinen da, så foregår det en god del forskning rundt turbiner, men de ledende leverandørene er per i dag er som sagt dansk, tysk og amerikansk. Men det kan være elementer innen turbinen som Norge kan bidra på. På flytersiden så vil jeg si at der er man tungt inne med
oss på, sammen med PPI på flytende stålsemi, Olav Olsen på betongsemi, Equinor på sparkonseptet sitt, og også med testfasilitetene som eksisterer i Norge, hvor flere nå tar sine, Stiestad for eksempel, tar sine flytekonsepter til testfasilitetene på Vestlandet. Så på flytesiden, så, og vi har jo også i Norge en rekke designhus på flytere og skip, som bør kunne spille i det markedet her på flyter. Hvis man ser på kabler, dynamisk array kabel, så er bare for å nevne oss selv, Aker Solutions har jo en fabrikk i Moss, som lager dynamiske kabler for olje- og gassindustrien. Og vi ser for oss at vi kan også produsere dynamiske array-kabler for vind. Og det er flere andre aktører i Norge, som for eksempel Nexans, da, som er allerede veldig tungt inne på eksportkabler, og er en dominerende aktør der. Så kan man se også da på marin, altså installasjonsbildet. I Norge er det mange aktører på fartøyer fra olje og gass. Og vi har jo allerede Fred Olsen, som er en tung aktør på fartøy for bunnfast vind. Og jeg ser for meg at mange av de aktørene på marine operasjoner som er fra olje og gass, vil kunne gå inn i marine operasjoner på vind. På substasjoner og flytende substasjoner, så er det igjen elementet flytedesignet som kan komme inn. Og på power-systemet spesielt, så er det jo også ABB og Siemens er ledende aktører på kraftsystemer for maritim industri. Så de spiller også en viktig rolle. Så det er mange muligheter for mange av aktørene i Norge og hele maritime næringen. Vi kan se på forankringssystemer, Scana, MacGregor, mange av de som allerede jobber innen forankring av flytende olje- og gassinstallasjoner, kan tilpasse seg de forankringsløsningene som trengs i flytende vind. Hva er et til som gikk inn, kanskje noe samme, men det var mer gjenbruk på gamle flytere. Det var kanskje tenkt noe flytere som brukes til boring og annet. Er det noe man har sett på? Ikke gjenbruk av gamle flytere direkte, men det kan være at olje- og gassinstallasjoner faktisk kan egne seg for gjenbruk. Man kan tenke seg at man ved en produksjon fra et olje- og gassfelt tar av løfter av topsiden, men beholder en bunnfast struktur og setter en ny trafostasjon eller sånn substasjon på en slik bunnfast struktur som allerede er der. Det vet jeg Equinor ser på et sånn prospekt i Korea, hvor de tar vekk topsiden og erstatter den med en substasjon i stedet. Så det er gjenbruk av eksisterende infrastruktur er tenkt til en viss grad, men gjenbruk av flytere for å montere turbiner på, tror jeg neppe er kostnadseffektivt. For det er en god del tilpasninger som gjøres på disse flyterne her, kontra, og det handler om at du har en turbin på, og du har en ganske stor thrustkraft i toppen 150 meter oppe, som du må ta hensyn til når du designer det skroget. Så var det et par spørsmål som gikk inn mer på vedlikeholdsdelen, og hva hvis det går noe feil? Kanskje vi kunne kombinert et par av de, altså hvis du får en feil på en av dem, stopper alt sammen, og eventuelt hvis du skal gjøre vedlikehold, må du ta alt i land, eller gjør du det ute offshore? Vi kan ta, jeg kan vise litt typisk hva som kan skje i et vedlikeholdsscenario. Det er to typer vedlikehold det er snakket om. Det er vi kaller det noe som major repair, det er hvis du får et sammenbrudd av en generator, eller du får ødelagte turbinblader. Det er en stor operasjon. Men du har også vedlikeholdsoperasjoner som er mindre, mer periodisk,
og prediktivt vedlikehold, som i hovedsak er sentrert rundt selve turbinen og elektronikken og generatorsystemet og det mekaniske systemet i roterende deler i turbinen. I skroget så er disse skrogene ganske enkle egentlig, sett i forhold til olje- og gassystemer. De inneholder noen ballastsystemer, ellers er de nesten ribba for alt som vi vanligvis ser i en olje- og gassinstallasjon, og de er jo ubemannet også. Så periodisk vedlikehold vil i hovedsak foregå på turbiner, og med mindre fartøyer som kan legge seg inn til turbinen, og folk som da kan gå og flytte seg over til semien og gjøre vedlikeholdet i turbinen. Hvis du får et større sammenbrudd, eller altså et ødelagt turbinblad for eksempel, så er det per i dag ikke mulig å bytte turbinblad ut i sjøen. Fordi da har du en flyter som beveger seg i sjøen, og du vil eventuelt ha et fartøy ved siden av som beveger seg i sjøen, og det vil være en ekstremt kompleks operasjon å bytte et turbinblad med to dynamiske elementer. Så i det tilfellet, det som vil skje da, er at denne Array-kabelen her, som går mellom disse, vil bli koblet sammen og lagt ned på havbunnen, og produksjonen fra alle de turbinene på baksiden vil fortsette med denne enheten da koblet fra kraftsystemet. Og så vil forankringen bli løsnet og lagt på havbunnen, og hele turbinen slept tilbake til land, hvor bladbytte eventuelt kan foregå, eller hvis det er noen store, tunge komponenter i nacellen som har gått i stykker som ikke lar seg bytte ute offshore. Og da, ja, og så slepes hele flytteren med turbinen tilbake igjen og installeres etter samme prosedyre som den første installasjonen ble gjort, med å plukke da opp igjen forankringssystemet og koble til de kraftkablene tilbake til flytteren. Takk for utfyllende svar på det. Da tror jeg vi nærmer oss spørsmålsrunden, men jeg har to spørsmål igjen som jeg tenkte jeg skulle ta på helt til slutt. Og det ene er jo, hvis vi bygger flytende vindkraft i Norge, hva er det vi skal bruke den til? Skal vi eksportere den? Eventuelt skaker konkurrere for å bygge utenlands? Jeg tror det er mer et politisk enn et teknisk spørsmål, tror jeg. Og det er jo mye debatt rundt kraftkabler. NorthConnect er et eksempel, og dette er egentlig opp til politiske myndigheter, tror jeg, i større grad å avgjøre. Men jeg kan si det sånn at det er jo enkelte steder i Norge så er det forventet et kraftunderskudd. I regionen utenfor Utsira så er det mye kraftindustri. Hydroaluminium, et eksempel, og denne kraften her vil kunne anvendes til kraftkrevende industri i Norge og andre behov som kan generere arbeidsplasser i Norge. Men dette er mer et politisk spørsmål enn det er et teknisk spørsmål, egentlig. Da tenkte jeg ta et siste spørsmål som er litt ledende. Det går tilbake til en av, mener jeg, leste noe i innledningen. Det var jo, når er dette en stor del av Aker Solution? Du kan si at disse flytende, kan se litt på tidslinjen her da. Vi er her per i dag, og disse prosjektene som vises her er bunnfaste. Og det vi ser er at de større vindprosjektene og byggingen av det, tror jeg kommer i perioden, starter kanskje 23-24. Og for Aker Solutions sin del så handler det i stor grad om å prøve å gjøre inntog på forskjellige markeder. Det kan være på kabelleveranser, det kan være på substasjoner, og også som utvikler i forhold til altså prosjekter som vi har i Korea. Det kan være prosjekter i California, og det kan være at det skjer ting i Korea tidligere enn det skjer i Norge, men vi får håpe at norske myndigheter nå, og jeg vet at det jobbes med noe som kalles grønn pakke, og at informasjonen rundt denne grønne pakken kommer ganske snart fra regjeringen, og da tror jeg det er snakk om
kanskje uker før det kommer noe informasjon rundt det her fra regjeringen. Tusen takk, Geir Olav. Da takker vi for et veldig interessant webinar, og vi krysser fingrene og følger med på nyhetene fremover, hva som kommer fra det politiske holdet i Norge. Jeg håper det har fungert greit med å holde dette på web og som et webinar. Vi fikk ikke mulighet da til å møte personlig, men denne gangen så gjorde vi på denne måten, og det kom veldig mange mennesker. Så vi var rundt, så her vi har ligget mellom rundt 125 som har sett på i dag. Det setter vi veldig pris på, og jeg håper dere ønsker å se på de nye arrangementene som kommer. Vi har flere under planlegning, så følg med på Politeknisk forening under petroleum og fornybar sin fane. Der vil nye arrangementer bli presentert. Tusen takk for oss.